Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Super Mario Maker 2. Jeg tror vi bare har igjen å gjøre fire jobber, og så klarer vi å fullføre den glassgreiene som vi holder på med nå. Så, oi, nå skumper jeg bort i mikrofonen min her. Håper ikke det lagde for mye støy. Fader, skal vi se. Climbing Twister Cave. I tried to recreate the place that I went to a long ago. It was very deep and full of twisters. Press B, and you're in a twister. And maybe you'll make it out alive. Ok, ja, vi får se om vi har det moro på det. Jeg husker ikke, er det Twister, er det de tornadoene liksom der? Eller hva er det du snakker om? Jeg tror det er det. Vi får se. Ja, det er det. Ok, så fikk jeg ikke de, ja, jeg vet ikke om det er noe mer vi skal bruke pengene på nå. Egentlig. Jeg kan prøve å få tak i det jeg kan få tak i her da, men... Hvis jeg klarer å få tak i den tieren, da. Ok, Her er det. Det er sikkert noe mer vi kan bruke penger på. Åh, oh, damn. Snø. Ja, det var jo veldig kult. Det er en 30-kroners greie. Nei, fuck it. I don't need it. Og pass på her nå. Ok. Jeg trodde jeg skulle inn der, jeg, av en lang grunn. Damn. Wow! Da er det nok til å komme seg ut. Ja, som sagt, nå er vi på 90% nå. På slottet. Ok. Og jeg skal helt... What? Skulle jeg ta med meg en bombe, eller? Og han ødelegger de, ja. Og vi har dårlig tid på oss. Du er nødt til å bli kvitt resten av de... Oi, det var litt for tidlig. Smell ned nå. For tidlig igjen! Oi! Ok, vi har tid til det. Jeg trenger ikke å stresse. Nå. Der, vet du. Nei, så er det en igjen da. Smell ned nå. Sånn. Åh! Daven. Hjelper du meg opp der, ja. Og så... Bah! Faen, jeg bomma! Ja, ja. Snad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 a. Hæ? Snadidop. Pleide å være en sånn der fade på Super Mario World, men de hadde ikke med det her. Ja, tre jobber til. Så blir vi ferdig med glassa. The world's greatest cannon ride. Check it. I made the airship of my dreams. Time to take this baby for a spin. Anyone want to come along? Jeg tror jeg husker noe av det greiene her. Jeg husker et level som vi måtte gjøre på et sånt spaceship, hvertfall. Ja, jeg tror det er denne. Jeg tror jeg sleit litt med denne her. Ja, får se. Og der kommer Monty Mole, ja. Hva er det? Wow, der kom han, ja. Det var et sånt level som vi var nødt til å forløpe det så jævlig, ja. Du måtte redde en Toad eller noe. I tillegg, og da ble det skikkelig vanskelig. Hva er det? Åh, damn.
Såpass. Der var jeg litt grådig, men det gikk akkurat. Skulle ha de pengene, what the fuck. Jeg vet ikke helt om hva jeg synes om de greiene her. Åh, shit. Åh! Bop! Yeah! Mario time! %, ja. Snart ferdig nå. You want jobs? I got jobs. Above the clouds. I picked up a few jumping piranha plants. Ah, supert. To guard this course, does anyone have time to try it out? Don't forget that you can jump really high in a twister by pressing B. Men er det et level, liksom boss-level vi er nødt til å fullføre etter vi har fullført hele slottet, liksom? Jeg husker ikke helt det greiene der. Altså, jeg har aldri fullført hvert eneste level i den story-moden her heller, så... Se om vi klarer det. La jeg treffe den der, ja. Fuck! Ah. Fuck! Nei, vet du. Ah. Fly! Der, ja. Høyt du flyr her, ass. Ja. Jeg trenger ikke den tieren. Det går bra. Åh, crap. Ja, vi trenger flere av de blomstene. Daven. Oh shit. Nei, jeg trodde ikke. Slutt å bare fange inn. Der ja. Wow. Ja. Det er ikke bra. En jobb til nå. 98%. Åh, der vet du, nå skjer det et eller annet. Åh nei, nå er det noen problemer jeg er nødt til å fikse før vi kan. Er det flere som har blitt kidnappet nå, eller? Big Red, we got a problem. Meowser showdown? This is terrible. The chief has been abducted by Bowser. We'll never be able to complete the castle without her. Please help us out. Det er dere som gjør jobben, da, så hun... Hun skriker jo bare ordre og sånt nå, så hun burde jo... Ja, nei, vi får vel være snill og gjøre det. Hun har jo klagt på de arbeiderne så jævlig også, så... Gratis, ja, nå finner jeg en ny sjef, men jeg visste at det var et eller annet sånn type boss-aktig greier som jeg var nødt til å fullføre først. Jeg synes jeg kunne huske det. Godt, Åh, javel! Her skjedde det mye, for å si det sånn. Åh, han er så nærme! Det er bare mushrooms her, hva faen skjer med det? Åh, javel! Ja, og så skal jeg klare det her uten å power-ups da. Det lurer jeg på. Ok, ja, ha det. Takk, det skjer jeg meg ut.
Det er kanskje en power-up her. Å, helvete. Kom opp hit. Å, fuck, det der er dårlig timing. Det er bare mushroom, så faen er greia med det! Det er klokkeslom. En katte-bowser med bare mushrooms. Å, helvete. Åh! At jeg fortsatt lever er jo et under. Jeg må nesten bare gå videre, for jeg har ikke noen power-ups. Det er checkpoint også. Very nice. Altså, vi skal jo ha et showdown, så vi burde jo slåss mot Bowser her. Men det er kanskje ikke enda. Nei, nå skjedde det mye! Det mistet jeg helt. Der ble det mye greier. Jeg kjørte feil vei, ja. Nå er det... Oi. Åh! Åh, fy faen! Oh my god! Skal vi endre retning? Det glemte jeg. Fikk jeg litt penger ut av det, da. Oh my... Ok. Oi. Ja, hopp ut den. Sånn, ja. Går vi gjennom lavaen, sikkert. Checkpoint, yay! Eller er det fortsatt lava her? Igjen, jeg har ikke noen kattekostymen innpå! Helvete! Jeg får jo ikke noe kattekostyme, så jeg skjønner ikke helt, eller noe som helst som jeg kan bruke til å ta Bowser med, så jeg vet ikke helt hva de... Det er kanskje mer at jeg skal slåss mot den helt enda. Jeg vet ikke, jeg. Og såpass. Forsvinn med deg, din rare kattebus. Så kommer du opp her i tillegg også, da. Å nei. Helvete. Hæ? Jeg vet ikke helt hva det mener at jeg skal her nå. Oi, jeg kunne klatre opp her. Oi! Crap. Ja, jeg blåser alle de myntene der. Her må jeg vel få et eller annet. Der, ja, nå er jeg katt. Nå kommer jeg litt vekk fra han her, jeg. Nå ble det litt for intimt her, det er fortsatt korona. Var det showdownet? What? Ja, det var jo... Det var lett. Mjau! Bare hive et par powerblocks på han, så var han ferdig. Very nice. Men da må jeg sikkert gjøre en jobb til for å kunne fullføre det siste, tipper jeg. Nå er det i hvert fall tilbake. Nå burde du være litt snillere mot kollegaene dine her. But you're fine, yeah. Oh, you won Mario, and with that, the stained glass is finished. Ja, er det? Ja, ok. Der, ja. Nice. Blæh. It's complete.
100% castle completed! Mario, the new castle is finally done! Oh, and what a beautiful castle it is! My name could go down history for this. But now, now's the time. Now's not the time for that. Let's go get the Princess Peach. Da må vi redde henne først, eller? Nå, vi har hentet henne, ja. Ok. Ja, nå burde Mario få en ganske grei belønning, men det er sikkert bare kyss på kinnet eller noe. Oh my, what a lovely castle. You must have all worked so hard on this. Ja, de har det. Thank you so much, Mario. No, it's nothing. Ja, nå kommer det. På kinnet. Er det det? Det er det eneste som skal til for at Mario blir fornøyd. Fy faen, han har for lave standarder, altså. Han må kreve mer enn bare et kyss på kinnet. Det er ikke nok! Jeg må ikke la den bikkja trykke på den knappen igjen. Ødelegge hele slottet. Nei, folkens, men det er da, der kommer rulleteksten, vet du. Det er da slutten på story-moden i Super Mario Maker 2. Jeg kommer selvfølgelig til å lage noen bonusvideoer på det spillet her, for det er et par leveler som ikke vi har fullført enda. Pluss at det var noen bonusgreier på siden der også. Jeg tror ikke jeg har fullført det tidligere på den andre save-filen min. Pluss at vi samler inn fortsatt noen penger, så det er kanskje noe vi kan bruke det på, jeg vet ikke. Men det er definitivt mer å gjøre. Dette her er liksom slutten, siste delen, holdt jeg på å si, på playthrough, men det kommer til å bli mer bonusvideoer da, og vi spiller mer leveler. Så det blir mer Mario Maker 2 på kanalen. Jeg vurderer også å prøve litt leveler online etter hvert også, som jeg kan ta og teste ut. Men det er i hvert fall slutten på denne videoen her, folkens. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Super Mario Maker 2 på kanalen, så gjerne legge en likes på disse videoene. Gjerne også abonner, for det hjelper kanalen utrolig mye. Og så vil jeg bare gi en liten shout-out til folka som har sett på denne serien her. Jeg har sett nå, før jeg begynte å ta opp de siste par delene nå på det playthrough her, så jeg at det er et par stykker som har sett på den, og sikkert gledet seg litt til at jeg skal fortsette på det. Så jeg vil bare en liten shout-out som vanlig til han, skal vi se, Smad, Kognak, eller hva han heter for noe. Han, det er en som følger veldig mye med på alt jeg legger ut, så å si, på kanalen, veldig mye i hvert fall. Så jeg vil gi en liten shoutout til han. Det er veldig tøft at han ser på veldig mye av det jeg legger ut. Og så vil jeg også gi en liten shoutout til Irene, som kanskje mest sannsynlig ser på. Setter veldig pris på at du også ser på, Irene, definitivt. Og som sagt, det blir mer Mario Maker på kanalen etter hvert også. Bonusvideoer og sånt nå. Jeg kan tydeligvis ikke skippe det greiene her. Jeg vet ikke om det skjer noe på slutten her. Men da kommer jeg heller tilbake når rulleteksten er over, så ser vi om det er noe mer etter det. Så tar vi litt mer avslutning etter det da. Thank you for playing our game. Skal vi se hva som skjer nå da. Eller om det i hele tatt skjer noe. Så her er jeg, Build Your Hard Hat. You've earned the new gear. Gear can be used in Course World. Er det det? Og så Builder Mario Outfit. Altså, vi kan ha det på karakteren vår. Super Hammer, you earned a new part. You can use it in Super Mario 3D World game style in Course Maker. Ok. Ja vel. Så da, nå er vi tilbake her. Congratulations on completing Peach's Castle. In Super Mario Maker 2, you can make all kinds of courses like ones you played in Story Mode. Head over to Course Maker and bring your ideas to life. Og da er det som sagt bedre leveler på, han har flere jobber til vårt her. Så de pyntet opp med blomster, er sikkert for å vise at vi har slått spillet. Og så er det også ting på høyre siden og venstre siden også, som vi kan ta oss og prøve å fullføre. Det er sikkert leveler som er ekstra vanskelig, men vi får prøve oss i hvert fall. Men her er slutten på, eller siste liksom, offisielle delen på det playthrough. Det blir bonusvideoer, og det blir mer Mario Maker, men det her er som sagt liksom slutten. Vi fikk rulleteksten og hele pakka. Så igjen, tusen takk for at dere så på. Legg en likes, abonner. Tusen takk for at dere har sett på Super Mario Maker 2-serien min, folkens. Vi prates i neste video/livestream. Ha det bra.